도로 잘 쓰는 거면 남의 쓰는 거 정말 좋은 거 있는데 아 이십에 당신의 사인들도 그냥 집에 뭐 한테 뭐야 됐든 됐지 없든 14.41. Kjører mot sør-øst. Nå forstår han ikke hva vi gjorde. Han trodde vi kjørte motorveien. 14.41, ja. 14.41, det var omtrent så høyt som jeg kom. Det var jo deilig til fredelig. Bensinstasjonen, ja. Svingte den her en gang når det var en snøboll som var så høy at du kunne ikke se bensinstasjonen der det satt opp skilt. Her er han. Ja, ja. Fil ned, Torvald. Det lyser ikke når man står still. Flinkte på olje. Det bør han jo helst ikke gjøre. Nei, det må vi se på.